Hei, jeg heter Jordan, og jeg spiller Sorsha i Evermore. Jeg elsker Sorshas frisyrer på skoleballet. Det er veldig lett å få til denne looken hjemme. Og jeg skal vise deg hvordan man gjør det her og nå. Og ikke glem å spørre om lov før du begynner, og vær forsiktig. Begynn med å sette det utsmykkede hårbåndet på toppen av hodet. Drei delene bakover fra fronten, og dytt dem ned under båndet. Gjenta steg to til å ha fått ønsket lengde. Og hele strikken bak er dekket. Og der har du det! Denne stilen fungerer veldig bra med krøller, men virker også godt med glatt hår. For enda flere stiltips, gå inn på Disney Channels hjemmeside. Og glem ikke å se Evermore på Disney Channel.